Nissefella. Det er lille julaften, og kvelden har kommet til Dunderly. Bulder får ikke sove. Hjertet dundrer sånn. I morgen er dagen. Da blir det pakka og godteri fra tidlig til sent. Å, Kilimanjaro, stønner han. Blir det ikke julaften snart? Det er bare å sove litt, det, roper Monica fra stua. Hun holder på med noe der ute. Kanskje Monica pakker inn gaven til Bulder? Han lister seg ned til døråpningen. Monica har noe i potene, men det er ikke pakka. Vladivostok, sier Bulder. Skal du spise nå igjen? Vi spiste jo nettopp masse grøt. Nei, du Bulder, ler Monica. Det her, det er til nissen. Han blir sikkert sulten når han flyr fra hus til hus med pakka hele natta. Ha, flirer Bulder. Tror du på nissen? Tror du virkelig at det finnes en gammel gubbe med skjegg som flyr på himmelen med reinsdyr? Monica fnys. Nissen finnes, sier hun. Men han gir pakka bare til de som tror på ham, og som har vært snill, og som gir pakka til alle vennene sine. Så tramper hun inn på badet. Under juletreet har Monica lagt masse pakker. Det må være de hun har jobbet så mye med de siste dagene. Hvor mange gaver tror du at du får fra denne nissen da? Spør Bulder. Det er en gave til hver, sier Monica. Bare én? Da gidder i alle fall ikke Bulder tro på nissen. En pakke er jo nesten ingenting. Og i tillegg så får jeg pakke fra alle som jeg gir gave til, sier Monica og spytter i vasken. Natta! Bulder ser på alle pakkene som Monica har lagt under treet. Tenk så mange gaver hun kommer til å få. Bulder har ikke laget noen gaver. Det er jo mye artigere å få gaver. Men tenk om nissen likevel finnes. Og Bulder ikke får noen pakker siden han ikke har gitt noen. Bulder leter i skuffer og skap etter noe å lage gaver av. Å, Katmandu! Jeg må ha julegaver, fort! Bruk fantasien, sier Samantha. Det er tanken som teller, sier Buster. Men fantasi og tanker kan jo ikke akkurat pakkes inn. Gi noe du selv liker da, sier Buster. Bulder liker skumle, farlige dinosaurer. Men så stygge dinosaurer kan han jo ikke gi julegave. Samme kan det være. De andre har sikkert ikke gave til han uansett. Og nissen finnes i alle fall ikke. En eneste nisse rekker ikke fly til alle i hele verden på en natt. Og tenk på hvor mange pakker nissen måtte ha hatt i sekken for å få nok til alle. Bulder kjenner krible når han tenker på en så stor sekk full av gaver. Tenk å klemme på de pakkene, riste dem og åpne dem. Bulder får en idé. Ja, ikke det at han tror på nissen, ikke tale om. Men hvis nissen fantes, og han kom luskende inn i Dunderly med en sekk full av pakka, tenk å få kloa i alle de gavene. En nissefelle er det som skal til. Så snart nissen kommer, skal han dra i snora så nissen blir fanget. Han kommer til å få massevis av pakka. Og noen av dem kan han jo gi til Monica og til de andre. Da blir det ikke slemt heller. Han skal jo dele. Han hører Buster og Samantha pusse tennene på badet. De lister seg over gulvet mens de kviskrer noe. De går vel inn på soverommet for å legge seg. Bulder venter. Lenge. Men ingen nisse kommer. Det var det jeg visste. Nissen finnes ikke. Han kan like godt gå til køys. Men så hører han noe. Det klirrer, taktfast som fra lette skritt. Og ned stigen trår to røde støvler med bjeller på.
Bulder piler under sofaen. Han ser støvlene gå sakte over gulvet. Når de kommer fram til grøtskåla, rykker han i snora. Hyler nissen. Men det er en merkelig nisse han har fått i fella. Du, sier Bulder. Monica ser opp på han med flaue øyne. På gulvet rundt henne ligger pakka som hun har hatt med seg. Hvem er de fra? Spør Bulder. Nissen, liksom, sier Monica. Så du tror ikke på nissen likevel? Monica trekker på skuldrene. Jeg var ikke helt sikker. Bulder hjelper Monica ut av nettet. Men du, Bulder, spør Monica. Hvorfor lagde du nissefelle når du ikke tror på nissen? Bulder sukker. Jeg var ikke helt sikker. Monica har et forslag. Vi holder oss våken, så ser vi hvem som hadde rett. De sitter lenge og venter. Men ingen nisse kommer. De går ut for å se etter sleden på himmelen. Men nei, ingenting. Snart er det morgen, sier Monica. Nissen finnes ikke. Du hadde rett. Hun ser surt på Bulder. Nå ble du vel glad. Men Bulder er bare trist. Han som hadde gledet seg sånn til alle pakka. Ja, ja, sukker Monica. Det blir vel jul likevel. Bulder er ikke så sikker på det. For hva er vel jul uten nisse og gaver? Skuffa tusler de inn i Dunderly. Men hva var det? Bulder syns han hører det knake oppe i verkstedet. Monica rykker til. Hørte du det? Der er det igjen. Knak, knak, sier det, som om noen går over gulvet. Bulder og Monica smetter under sofaen. Fra sklia høres lyden av en stor kropp som tumler nedover og dumper ned i sofaen. Ho, ho, ler en mørk stemme over dem. Bulder og Monica holder pusten. To digre sko går bortover gulvet og stopper ved grøtskåla. En svær, tjukk sekk glir ned på gulvet. Pakka! To hender med votter løfter grøtskåla og melkeglasset. Han der ute setter seg godt til rette i gyngestolen. Skeia klirrer mot skåla. Smatter den mørke stemmen. Bulder ser på Monica. Og Monica på Bulder. De sier ingenting. Men begge vet hva den andre tenker. Yes! Bulder er så spent. Har nissen pakket til han også? Sekken står der på gulvet, bulende og fristende. Etter en stund setter han som er der ute skåla og det tomme glasset på gulvet. Snart slutter gyngestolen å vugge, og en snorkelyd høres. Monica ser spørrende på Bulder. Skal de gå ut? Bulder rister på hodet. Han kan jo våkne. Og tenk om det ikke er nissen, men en innbruddstyv. Monica nikker. De kryper tett inntil hverandre. Monica var med Bulder, og Bulder var med Monica. De hører på den sovende pusten. Takten er langsom og tung. Bulder blir trøtt og seig i kroppen. Øynene siger igjen. Neste morgen våkner Bulder av at Monica rister i han. Han har dratt, sier hun. Under treet er det mange nye pakker. De er fra nissen, jubler Monica. Nå har de andre monstrene også våknet. De stimler rundt pakkene og begynner å dele dem mellom seg. Men det er sikkert ingenting til Bulder. Han sa jo at han ikke trodde på nissen, og ikke har han gitt noen gaver heller. Bulder vil slippe å se hvor glad de andre blir når de får masse pakker. Han går inn på rommet. Du, Bulder! Roper Monica inne fra stua. Her er en gave til deg! Og her er enda en, sier Buster. Det er mange, roper Samantha. Bulder titter inn i stua. Den er fra nissen, sier Monica og holder opp en gave. Hvem er de andre fra da? Spør Bulder. Monstrene ser på hverandre og smiler.
oss, sier Monica. Men, sier Bulder, dere har jo ikke fått noe fra meg. Alle monstre må jo få julegave, sier Buster. Monica smiler fra horn til horn. Og særlig du. Det god grøsset nedover ryggen til Bulder. Han er så glad, men det prikker i nesa. Nesten som når han må gråte. Vent litt, sier han, og styrter ut. Hvorfor ble han ikke glad? Spør Lex bekymret. Må vi gi ham flere gaver? Neida, sier Buster, og klør seg undrende i hodet. Det finnes sikkert en god grunn, tror jeg da. Monica smiler for seg selv. Hun så at Bulder tok med seg papir og teip da han sprang ut. Bulder roper på Monica og de andre. De skal få gavene sine. Han har laget noe han selv liker heidundrende skott. Snøballer. Oi, hurra for noen bra gaver, roper Monica. Ja, Himalaya, sier Bulder. Han hadde aldri trodd at det skulle være så gøy å gi gaver, eller rettere sagt, kaste gaver. Har du lyst på en til? Monica løfter poten med snøballen sin. Har du? Og før noen av dem rekker å svare, har begge kastet hver sin snøball rett i fjeset på den andre.